Da ønsker dere velkommen til pannekakefest og til fastelavnfest på russisk. Russisk fastelavn er i egentlig en veke, men vi har juksa litt, så vi har det nå. Skal vi se. Ser jeg det veldig feil person? Det er sånn som skjer. Det som vi skal ha i dag er et skuespill som heter Loppa, eller Blacha Paroski. Dette skuespillet er laget av Yevgenij Samjatin i 1925. Og det bygger på fortellingen av Tjeirenten av Nikolaj Liskov. Men med kraftige tilpassinger på Soja. Innholdet i denne fortellingen det er at det er tre jøgere, som på russisk heter Khaldei, som forteller en fortelling der dere er med, og der de selv er med og forteller en fortelling, så de spiller roller som spiller roller og spiller. Og de tre, nå skal jeg gå gjennom rollene her. Den første jøgleren som vi har, det er en som spiller, en jøgler som spiller roller som utenriksminister Søtsuppe liksom, og pluss at han er håndverkermester, kjemisk-mekanisk. Det har vi kun selv en, ja. Nei, så god. Og så har vi jøgler nummer to, som spiller eksperten Lekar Apatikar. Og i tillegg er han omreisende Rajosnik, det vil si at han har et slags dokketeater som han lar folk se på. Det er en boks. Det er Jarle Blokk-Haugland. Vær så god. Og så har vi jøgler nummer tre, og som også er et tsarens kurer fra England, pluss at han er kjøpmann og pappa til Gevorska Marka, de eget Kolgjønsen. Han er også medhjelper i jøglertroppen i Dokketeatret. Så har vi da i tillegg tsaren Oliver Haga. Men så har vi håndverkermester Tjeirent, eller Lefsa. Det er Emanuel de Malatos. Så har vi Kosak Platov fra Don, Don Kosak. Det er da Kristina Burova. Så har vi hoffdame Malafjeva, Anja Honorka. Så har vi Loppa Blacha Nympha Soria. Den har vi først her. Og så skal den bli danset av Marie Larsgaard. Og så har vi Halv Skipper, eller Paul Skipper. Det er Peter Larsgaard. Og så har vi to jenter fra Tola, den inne her. Signe Rosenlund og Mina Louise Bergen. Kom an. Det er de. Så skal jeg fortelle dere dette stykket her, som er på russisk, som dere kanskje... Har jeg glemt deg? Nei, kan du ikke. Jo, det er det. Jenta Marska, selvfølgelig. Pluss at du er den engelske frøkene av Miria, Tone Martinsen. Leser feil. Tilfelle dere ikke forstår russisk alle sammen. Det er sånn at det handler om, det er et humoristisk stykke, egentlig et slags spel. Og det handler om den russiske tsaren i St. Petersburg. Og han har et problem. Han lurer på om han er underlegen engelskmennene når det gjelder teknikk og mekanikk. For å finne svar på dette, tar stykket oss med til Tola og til London. Og stykket bygger på russiske vanlige folk, sine eventyraktige og ironiske og folkelige forestillinger om den russiske tsaren, om forholdet mellom tsaren og folket, og om Russland i forhold til andre land, særlig England. Og det er sånn at, nå skal jeg gå litt detaljert på hele fortellingen. Det er sånn at den russiske tsaren blir etter av kureren sin fra England, som sier at engelskmennene mener at den russiske statskassa, det er bare ingenting. Det må selvsagt utenriksminister Grev Søtsuppe liksom protestere på. Og så når de åpner statskassa, så finner de Loppa. Det er jo litt merkelig.
Og så, men når han da får tilkallet en ekspert, nemlig leker apoteker, så viser det seg at det ikke er alminnelig loppa, men en mekanisk loppa, med et flott latinsk navn, Laca lumpasorium. Så dukker da vår kjære Don Cossack Platofor opp, fordi han føler han må forklare hvordan det har seg at denne loppa ligger der. Og det har da noe, det hadde noe sin forklaring, skal vi se. Kort fortalt, så gir tsaren, så er det sånn at tsaren, den gamle tsaren, han hadde fått den loppa her i gave av engelske mennene, mot et lite vederlag på 1 million russiske sølvrubler. Og det viste seg også at denne loppa, når bare hofta med malakjevna kan trekke hendene opp med hendene sine, så blir den ganske flink til å danse denne loppa her. Det som da tsaren lurer på er, hvordan kan russiske håndverkere eventuelt oppgradere denne loppa sånn at den blir enda bedre enn det de engelske mennene hadde gjort det? Svaret blir at han ber Cossack Platov om å ta med seg loppa til Tula, til de fremste russiske håndverkerne der, for å se om de kan gjøre det. Og hvis ikke han greier det, så må Platov dø. Da ser jeg for. I byen Tula, der møter vi da disse her omreisende dokketeatret. Og rundt dette dokketeatret så møter vi også da håndverkermeister Kjeivhent og kjæresten hans Dirk Gamarska, pluss de to jentene, venninnene der. Når så Cossack Platov kommer til byen, så spør han hvem som er den beste håndverkermesteren, og det er da selvfølgelig Lefsja eller Kjeivhent. Og Kjeivhent, han er villig til å ta seg av loppa, men han vil ikke fortelle hva han har tenkt å gjøre med loppa. Men det må bare Platov godta, og så i løpet av 40 dager og 40 netter, så går han med på å fikse loppa. Så drar Platov til Don Cossackene for å sjekke et par ting, og når han kommer tilbake og Kjeivhent har gjort det han skulle, så vil han fremdeles ikke si hva det er han har gjort. Så da tar han, da må Cossack Platov prøve å lure ham til å fortelle ham. Og det, da har han veldig stor tro på engelskmennene, så han tar med seg Lefsja, eller Kjeivhent, med til London, til håndverkermester kjemisk-mekanisk, som han tror skal greie å fortelle det, få han til å fortelle dette. Som sagt så gjort, Platov og Kjeivhent kommer til London, og der hilser Platov på alle håndverkermestrene og sier «Hei på dere, kjære ukristne engelskmenn». Så gir han oppdraget til Kjeivhent. Dersom ikke du greier det, så sender jeg deg rett til Sibir. Pardon, det går jo ikke fordi han er jo i England, men greit. Så prøver da kjemisk-mekanisk seg på at «Ja, jeg er engelsk, du er russisk, vi er gode kamerater», uten at Kjeivhent blir særlig imponert. Og så prøver han kjemisk-mekanisk å mobbe den gode Kjeivhent. «Du kan jo ikke engang aritmetikk, du har sikkert bare ødelagt hele loppa». Da klarer Kjeivhent nesten ikke la være å si det, men så kommer han på en passende unnskyldning om at han må på en viss plass, og så klarer han seg unna det. Så prøver kjemisk-mekanisk seg å sende en jenta til han som skal lure ham. Djevka Mieri, eller til den engelske jenta Mieri. Men da blir han berget av Paul Skitter, som seiler han med til St. Petersburg. I St. Petersburg så møter de da Platov, som vil ha loppa. Men den er fremdeles hos kjemisk-mekanisk. Men han er jo på jakt etter Kjeivhent, så han kommer til gapeloppa, og så går de til tsaren. Men Cossack Platov er fremdeles redd for at det ikke er gjort noe med loppa. Men tsaren, han tror jo ikke på det, for han har tro på sitt folk. Han ber Platov om å få loppa. Så får han loppa, ser på loppa, ser ingenting, men han hører musikk. Hvem er det som spiller så fint? Det er håndverkermester Kjeivhent fra Tula. Gå til han, sier tsaren, og spør hva man skal gjøre.
Så la oss spørre Kjeipen, og vi kommer tilbake til Saren. Vi må jo se på loppa med et mikroskop. Så kommer lekende apoteker med et mikroskop. Saren ser, men ser ingenting ennå. Da henter de Kjeipent, og han sier, du må ikke bare se på loppa sånn generelt. Du må ta en og en loppefot og legge under mikroskopet. Og ikke bare foten, men helen. Da skal du få se. Som sagt så gjort, Saren ser og oppdager. Loppa var skodd med små hesteloppesko. Og da er Saren selvsagt helt imponert. Han sier til Brev Sjøtsuppe liksom at nå kan dere gi handverkermester Kjeven så mange penger han bare vil ha, og ikke spare på noen ting. I dag der. Og så trekker Saren seg tilbake. Og så er det epilog der Kjeven og Diverskammer skal leve det lykkelig alle sine dager. Det er det som dere skal få. Thank you.
kiedy pojawiają i jedno maskok zacznie mnie patrzeć tak. Hej, malafierna. A Luka, Luka? Tam stół na mnie. Thank you.
Наха, которая сосет кровь. Во-вторых, чувствую на языке холод, как пьет металл. В-третьих, это не настоящая плоха. А что же это, если не плоха? А это не инфасория под видом плохой. И с телами она из стали. И работа эта не русская. Спасибо. Иди к себе в аптеку. Ну, травки сегодня. Если тебе сейчас не дознаешь, покуда у меня в косне эта иностранная инфасория, кормить тебе плохо косымаки. Сейчас. Ри, сейчас. Но? Das Wort в казначейской книге посмотреть. После там, что записано насчет этого государственной карты. Ну, погоди. Сейчас. Сидим на дачку. Вот. Шахи. Ну, читай. Я сегодня подходя ко сну, сяд меду целинного и меду растению обмазать. И тогда полное растение все плохи неспешно принимают. А ты что, со мной шутки вздумал? Щелочка, а в щелочке ключик. Что это? Не видят.
все скучают. Днем ни питья, ни пищи не принимают. Батюшки! Машка! Ой! Машка! А, Машка! Что? Машка! Пойдем обожаться! Вот польский куркетч. Машки от отец. Ума не богату, а гребет деньги на поклон. Представление продолжается. Чего тут у вас? Да это моя Машка. А! Да это Мешка. А! Ой, вот тебе крест. Ой, женюсь я на твоей Машке. Ну вот сейчас женюсь. Ну, пойдем в церковь. Пойдем. Машка, иди сюда. Левша! А где же этот самый левша? Достать его. Да, не того, не годись. Ну, глядим, тут все оно и есть. Тут вот оно все оно и есть. А, да это лоха! Англичане из этой стали ее построили. И так, значит, пообещал я царю, так и так, наш тульский еще их почище сделать. Ну, можете? Оно, хотя хоть, конечно, но если не технически. Чего вы такое сделаете? А уж что мы сделали, того мы и сказать не можем. Как не можете? Да как я же вам это ангельское удивление оставлю, коли я не знаю, что вы такое с ним сделаете? Не оставлю? Нет, слышишь, не оставлю. И без этого ноги своих ног. Ну, тульские, видно, делать нечего. Будь по-вашему, на теперь идите. Братцы, голубчики, ну уж вы как-нибудь так и так. Через 40 дней и 40 ночей я вашу работу царю представить должен, чтобы у меня было сделано. Понятно? Готово? Готово.
Нет, без русского воздуха никак невозможно. И мне тут в один
Чего с ним мальчата? Эй, давай сюда, Алексей Олеговича. Нет. Вот и я. Ну что? Девка! Да! Молодец, Левша, не остранил ту, не выдал. Ну, говори, что же за секрет?
Ну что надо сделать, чтобы увидеть твой секрет? Ну, дьявол, или теперь сам за себя отвечай. Thank you.
Присядьте, до скорого свидания. Просим честной народ не забывать нас и вперед. Спасибо. Vad ska du dricka? Thank you.
Не твоя вина. Thank you.
vi har vært mennå, vi har ikke hatt det. Vanligvis har vi det bare veldig fest. Men vi har fått en gang av det som var vi. Thank you.
Merci. Ah oui? Ok. Thank you.
Yeah, well,
Thank you.